Og Supersnork, du et syn. Gi skurker tyn, kom som et lyn og redd nå byen. Ut fra ditt hi, lyder et nå. Og til redning drar agurken av stå. Og Supersnork, kjør på! På ferden nå, okay, yeah. Ja, kom og hjelp oss med en supersuger kom. Supersnork, kjør på! Du krutt, kom igjen! Du slåss mot alt forbudt og gjør allting rett til slutt. 1, 2, 3! Fordi verden trenger en helt og en som er still. Kommer til Vikleby, og alle er glade. Vel, alle bortsett fra en. Hjelp! Det er for høyt! For høyt! For høyt! Jeg blir svimmel! Kan ikke puste! Lufta er tynn! Mester Snurken, julet har ikke engang startet enda! Det vet jeg. Dessverre vil ikke moroa vare for Snurken og Ariosto. For akkurat da begynte problemene å vise seg. Åh, høres det som noen trenger en helt? Av søren, jeg får aldri kjørt pariser hjul. Sjokkespinnmaskinen er blitt spinnvill! Skrekk og gru! Rosa luftig skrekk! Ser ut som dette tivoliet trenger en helt. Og den helten er meg! Supersnurk! Takk og lov for at du kom. Slapp av, konstabel Olaf. Jeg kan det å hanskes med egenrådig søtsak utstyr. Sånn skal det gjøres, Supersnurk. Du har reddet oss enda en gang. Hipp hurra for Supersnurk! Jeg tror sukkerspinnmaskinen eksploderer snart. Ikke nå! De skal hylle meg! Hipp hurra! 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 Dette kommer til å ta en evighet å rydde opp. Hallo! Herbert og Walter! Er det sukkerspinn? Alt vi kan spise. Og helt gratis. Det var bedre. Men hvorfor tror du maskinen gikk fullstendig beskjerk? Jeg tror jeg har funnet et spor. Ultrasukrose-forsterkningskatalysator. Flate flyndrer. Kjemisk sabotasje. Det kan bare bety en person. Klovn Kjetil? Nei, alkemisten. Nettopp, alkemisten. Du slipper ikke unna. Hei, Supersnurk. Vil du lukte på blomsten? Hva? Jeg liker blomsterduft. Det er en felle! Hold pusten, Supersnurk! Du har ikke sjans mot meg, Pickleskrutt! God fangst, konstabel! Det var ingenting. Hei, Pickleskrutt! Du er en elendig superhelt. Hva mener du? Jeg tok deg. Tok du meg? Jeg hadde glatt kommet meg vekk, var det ikke for konstabel Olaf? Vel, kanskje det. Men jeg reddet alle fra sukkerspinnmaskinen. Jeg tror jeg må le. Det var Herbert og Walter som reddet det hele. De er de ekte heltene. Nei,
Det er jeg som er helten. Men hvis du er en superhelt, så er du den verste helten som finnes. For du er ikke det aller minste super. Og hvilken figur er nå dette? Kan det være alkymistens skurkepartner? Vår onde plan har virket. Den oransje sprayen har satt seg i drakten hans. Snart vil superstyrke uforvarende hjelpe oss med å ta over Vikleby! På kvelden samme dag deltar Supersnurk i sin ukentlige superhelt-time. Som superhelter vil mange av dere bli vant til å føle seg, ja, supere. Psst! Sitronsprutt! Har du trengt hjelp når du slåss mot ondskap? Så klart ikke! Jeg bruker superkreftene mine til å skape kuling! Så fint! Hvem er Ing? Men av og til føler superhelter seg ikke supere. Hva da? Jeg har det! Ing er ditt hemmelige dekknavn! Jeg prøver å følge med! For å føle seg super igjen, må man bygge andre opp. Ikke la dem føle seg små. Du klarer ikke å gjette mitt hemmelige dekknavn. Så vær stille! Slå opp i Superhelthåndboken på del 40, kapittel 23, linje 12. For den som opphøyer seg selv vil bli ydmyket, og den som ydmyker seg selv vil bli opphøyet. Du skal ikke trykke andre ned for å gjøre deg selv bedre. Er det klart, superhelter? Ja, Mester Choi! Ja, Mester Choi! Jeg vet det! Ing er din hemmelige hjelper! Nei! Insta-navnet ditt? Nei! Chihuahuaen din? Ing er et veldig pent navn. Ok, så kanskje jeg trengte hjelp til å ta alkymisten. Jeg er likevel mer super enn noen andre i Vikleby. Wow, jeg er fri, jeg er fri. Hjelp, hjelp! Konstabel Olaf, du synes jeg er super, hæ? Ikke nå, Supersnurk. Alkymisten rømte med hjelp av skurkepartneren sin. Jeg tipper Ariosto synes jeg er super. Supersnurk? Supersnurk! Åh, Supersnurk, hjelp! Hei, noen trenger min superhjelp. Frykt deg, gode borger. Superdupersnurk stiller opp. Hva slags superting kan jeg hjelpe deg med? Takk og lov for at du er her. Alkymisten har flyktet. Du er nødt til å finne konstabel Olaf. Konstabel Olaf? Jeg er superhelten. Jeg hørte at det var Olaf som fanget alkymisten forrige gang. Ha! Konstabel Olaf er ikke viktig. Uten meg kan han ikke fange noen ting. Ikke engang en gammel hånddukke med brukket bein. Konstabel Olaf er ikke viktig. Jeg er bitteliten. Godt gjort, klumpen. Nei, jeg har sagt at du ikke skal kalle meg det. Ja, visst, kjære. Snart vil Vikleby tilhøre oss. Takket være Supersnurk. Bortkomne babymeis. Ser ut som konstabel Olaf har et lite problem. Ikke? Du nær og småtasser. Unnskyld. Neste dag fortsetter den beskjedne vaktmesteren Snurken og bekymrer seg over om han faktisk er super. Vicky og Junior, dere må dra bort til Vikleby bypark med en gang. De skal avduke den nye superheltstatuen. Superheltstatue? Det er greit. Er på vei. Snurken, du står opp og... Superheltstatue?
Dersom det finnes en ny statue av meg, må noen synes jeg er ganske super. Til ære for heltene som reddet oss fra alkymisten. Herbert, Walter og Pikkelskutt. Hvem har donert statuen? Det var meg. Jeg er glad de guttene endelig fikk litt ros. Men hvorfor er de så mye større enn meg? For de var de sanne heltene. Herbert og Walter? De er bare pratmakere. Sammenlignet med meg er de bare et par meher. Er de bare et par meher? Hei, smultringen vokser. Walter, er vi i himmelen? Nei, i et smultringfat. Konstabel Olaf, jeg har med noen venner til deg. Få tilbake smultringene. Samme verdens skrudde plan, din er alkymisten, vil Supersnurk stoppe deg. Tvert imot. Supersnurk hjelper oss. Mor. Det er deg. Ja, Klumpen. Skal vi ikke vise konstabelen hvorledes vi har tenkt å ta over Vikleby? Har du popcorn? Stille! Først saboterte vi sukkerspinnmaskinen for å lokke Supersnurk til Tivolier. Så sprayet vi Supersnurk med en spesiell kjemikalie jeg har laget. Den har en meget interessant effekt. Slik at hver gang Supersnurk nedverdiger noen for å gjøre seg selv bedre, slippes lytt av kjemikalien løs og krymper den personen. Mamma! Det er jeg som forteller! Nettopp, Klumpen. Du forteller. Mamma! Ja, visst, skatt. Alkymisten. Så, narret perlemor Supersnurk til å føle seg usuper. Ikke lenge etter... Snakket Supersnurk nedsettende om andre. Det der var det jeg som skulle si. Gjør det, Klumpen. Spiller ingen rolle. Samme. Bare gå videre nå. Mamma, hvordan havnet det der? Du var så søt da du var baby. Uansett, snart vil hele byen ha krympet, og jeg, alkymisten, vil herske over Vikleby. Og nå skal vi la Supersnurk avslutte det han startet. Kan noen hjelpe meg? Hjelp! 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 Hva er galt, Borger? Ingenting. Jeg bare håpet at du supert ville dukke opp. Da har du flaks. Jeg er den aller supereste i hele Vikleby. Du? Vel, ja. Gi deg. Det må være masser av folk i Vikleby som er superere enn deg. Hvem da? Ja, hva med politisjefen? Han Jernberg? Han er slett ikke super. Han har bare et stort skrivebord. Han er slett ikke super. Han har bare et stort skrivebord. Hei, Andorra! Ok, vel, hva med Junior Asparges? En gypling. En gypling. Vicky? Et stort null. Et stort null. Tomaten Tom? Du mener den runde, teite, hissige redaktøren i Vikleby-posten? Ja, han klarer ikke å gjøre rent på kontoret sitt. Ingen i Vikleby er så supre som meg. Sammenlignet med meg er hele Vikleby verdiløs!
hele Vikleby verdiløs! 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 Det var det jeg ville høre. Så, synes du jeg er super? Nei. Ha det. Ingen synes jeg er super. Jeg tror jeg drar hjem til Snurkenhulen og tar et skumbad. Ariosto? Hvor er det vi har skumbadet? Ariosto? Hvor er du? Her borte! På stolen ved Snurkencomputeren! Nei, her nede! Du store! Hva gjør du der nede? En oransje sky kom over meg, så krympet jeg! Åh, det var synd! Men det er ikke bare meg! Over cumulusspektroskopet ser jeg det dukker opp oransje skyer over hele Vikleby! Jeg har sporet dem til utkanten av byen! Alkemisten sier! Jeg drar dit! Du slipper ikke unna med dette, alkemist! Nei! Supersnurk, stopp meg! Supersnurk finner meg aldri! Alkemisten, jeg har funnet deg! Æsj! Mamma! Supersnurk, vi har laget en overraskelse til deg for all du skulle komme. Har vi? Jeg mener, det har vi! Ego-endringsmaskinen! En ego-endringsmaskin? Hva er en ego-endringsmaskin? Den tar din komprimerte ego-sky og gjør den til en eksplosiv versjon av deg selv! Et alter ego. Ta, supersnurk! Ikke vær redde, borgere! Jeg er super! Du kan ikke gjøre dette! Du er bare en billig kopi av meg! Billig kopi av meg! Hver eneste gang du prøver å bygge deg opp ved å gjøre noen andre mindre, gjør du bare alter ego ditt sterkere! Hver eneste gang jeg prøver å bygge meg opp ved å gjøre noen andre mindre, det høres kjent ut. For å føle seg super igjen, må man bygge andre opp. Ikke la dem føle seg små. Jo, nå husker jeg. For den som opphøyer seg selv vil bli ydmyket, og den som ydmyker seg selv vil bli opptatt. Bok Choy hadde rett. Jeg er opptatt. Nei! Det er den som ydmyker seg selv vil bli opphøyet. For å gjøre om skaden må du bli ydmyk. Åh, jeg skjønner. Alter ego! Ikke la ham stikke av! Han kan ikke slå deg! Det stemmer. Jeg kan ikke slå deg. Hæ? I hvert fall ikke alene. Jeg trenger hjelp av folk som Ariosto og konstabel Olaf. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort uten dem. Og så er det Tom. Han har alltid gode råd til meg. Og Junior. Han er kanskje liten, men gjett om han er skarp. Og Walter og Herbert, de er så morsomme. Og hun Vicky er skikkelig handlekraftig. Faktisk er alle i Vikleby temmelig smarte. Jeg er glad jeg har dem som venner. Du
kan ha ødelagt planen min, Supersnurk, men du tar aldri mamma og meg. Jeg trenger ikke. Hæ? Ha, dere er i skikkelig vanskelige. Stå rolig, alle sammen, ellers får tomaten smake. Forsiktig, folkens, den blomsten er ladd. Har jeg noen gang nevnt hvor stor respekt jeg har for kjemiutdannede? Hva skal vi gjøre nå? Jeg kan bruke ørene mine, men kan treffe Tom. Ta det med ro. Vi fikser dette. Operasjon smultring kanon gelé bombe. Klumpen! Du har alltid vært sånn en kløne. Nei, mamma. Nei! Sånn en kløne! Slutt å kalle meg Klumpen! Forsøk, og du er ute, Pickles-gutt. Hei! Slipp meg løs! Takk, Supersnurk. Så, kom igjen, dere to. Det slutter ikke her, Supersnurk. Vi skal nok ta deg. Ta det rolig. Vikleby vil nok være klar for deg, Klumpen. Så fantastisk! Du har reddet Vikleby enda en gang. Å, takk, men jeg fikk jo en masse superhjelp. Å, du er toppers, Supersnurk. Hei! Bare fleiper. Uvanlig stille til tirsdag å være. Særlig med tanke på at denne tirsdagen er bursdagen min. De gode borgere av Vikleby glemmer nok ikke bursdagen min. Eller kanskje... Hallo, Gunnarsen. Åh, hei på deg, Supersnurk. Skjer det et eller annet spesielt på disse kanter i dag? Tja, nei, men... Ja? Vel, jeg ville gå ut og poste noen brev, men jeg har ingen til å passe butikken for meg. Jeg kan passe butikken for deg, Gunnarsen. Vil du? Du er virkelig snill mot alle innbyggere i Vikleby. Og, Snurken, vær en god gutt og hjelp dem som kommer inn i butikken, er du snill? God dag, herr Vanderhåsen Hegenmeier. Hvordan går det med forretningen? Ach, hallo der, Supersnurk. Har du sett herr Gundersen i det siste? Han er ute nå, men han overlot... Det er fryktelig. Du skjønner, han pleier å hjelpe meg på tirsdager. Nå må jeg ut og handle, og jeg har ingen til å passe på butikken for meg. Vel, det er jo nok så rolig her akkurat nå, så jeg... Auf wunderbar! ...kan kanskje passe på litt. Takk, Supersnurk. Du er snill mot alle innbyggere i Vikleby. Hva skal det være? Hallo! Jeg vil gjerne ha en kake, takk! Kan du vente et øyeblikk? Jeg kommer straks. Kan jeg hjelpe fruen? Er det deg, Vandervågen Hasenfeffer? Egentlig heter han Vanderhåsen Hagenmeier, men jeg er Supersnurkfrue. Supermanderhåsenmeier? Nei, Snandermarihåsen, Vandersnarrehåsenhatt. Det får greie seg. Jeg vil gjerne se på et lys. Hvilket da? Jeg vil se på det der. Ja...
Unnskyld meg et øyeblikk. Jeg ville bare ha en kake. Ja, ja. Vær så god. Hei, sånn supersnurk. Passer du på butikken? Ja. Vel, jeg kommer med en viktig bestilling på 1 dusin stearinlys. Ta det med ro. Det ordner jeg. God ettermiddag, mor Skogsopp. Men ikke prøv deg på noe søt nå. Søt? Hei! Hva skal det være? Jeg skulle bare ha noen peanøttsmørkaker. Åh, de er bare så gode. Greit. Det glemte jeg nesten. Jeg skulle også bestille en bløtkake. Greit, ok. Unnskyld meg. Den bløtkaken skulle være en bursdagskake, men det skulle være skrevet gratulerer til... Ja? Til... Jeg kan ikke huske det. Jeg kommer tilbake. Kom jeg på det. På den kaka det skulle stå gratulerer med dagens supersnurk. Og forresten, jeg vil gjerne gå og kjøpe noe til deg på din bursdag. Tror du du kan passe på min butikk et øyeblikk? Bob.